Klimafestivalen paragraf 112 en nasjonal markering som oppfordrer til økt engasjement rundt klimasaken. Festivalen, som arrangert av Norsk Nettverk for Klima, vektlegger at løsningen ligger hos folket. Nå er på en måte ting planlagt, og jeg tror vi er i rute, så sånn sett så grugleder man seg litt. Mest gleder meg. 112 er paragrafen i grunnloven som handler om at vi må etterlate til neste generasjon en natur som er like bra som det vi har fått. 18. januar gikk klimafestivalen av stabelen for tredje år på rad. Onsdag ble Hva rører seg i biblioteket framført på Deichmanske hovedbibliotek i Oslo. Danserne håpte at installasjonen ville åpne publikums øya for klimautfordringene vi står overfor i dag. Det vi ønsker å bidra i alle fall er jo at flere opplever at det angår deg, og at, ikke det blir at man ikke blir fremmedgjort. Litt av liksom problemet er jo nettopp at mennesker ser seg som løsrevet fra naturen. At klima er på en måte noe utenfor, eller noe som vi kan velge å bry oss om eller ikke bry oss om. Men at det er en del av oss, og at vi er en del av det. Jo, jeg synes det var en merkelig sak den ga, liksom en sånn følelse inni, sånn fullstendig sånn ro. Pussig at man skal oppleve sånn på et bibliotek.